Det var et spørsmål om tid. Gladlaksen Maria Stavang har fått sitt helt eget TV-program. La oss introdusere Voksensmerter. Voksensmerter handler om det vanskelige ved å bli voksen. Ting som man ikke lærer. Sånn, de putter oss på skolebenken i 13 år. Og gir deg 3 pluss 3. Ja, og jeg kan fortsatt liksom ikke skrive riktig. Men de sier ingenting om hvordan henger opp et bilde, hvordan du skriver en CV. Nå er jeg 25 år gammel, og ifølge loven er jeg voksen. Men hvis jeg skal være ærlig og være voksen, ikke helt sånn jeg har sett for meg. Det handler om livet. Ja. Kanskje livets harde skole, oi, kan man, hvis man skal få lov å være så du drar den, ja. Klisjé. Ja. Er du redd for å bli voksen? Nei, fordi jeg føler at jeg har blitt voksen veldig fort. Jeg hoppet over hele den studietiden. Jeg gikk rett i å jobbe med dette her. Og hvis du kan kalle dette her en jobb, så er jo det hyggelig. I første episode, ja, så forteller du at du er single. Spoiler, jeg er fortsatt single. Mm-hmm. Og så henter du inn 4 av dine beste venner til en, ja, løgndetektor. Mine beste venner! Dette er veldig gøy å se nå, når vi vet det vi vet. Det skjønner jeg veldig godt. Jeg synes jo det er veldig gøy. Også. Jeg digg nok at du kunne logge med meg. Ja. Når ble dette spilt inn? Dette ble spilt inn i februar. Så det er jo da før en av mine beste venner ble mine aller beste venner. Du trakk litt på ham. Ja! Det var jo rart at du sa ja. Eller har det bare vært fint? Tror dere at denne løgndetektoren var avgjørende for at dere fikk et litt annet syn på hverandre? Jeg vet ikke om han var avgjørende, men jeg vet i hvert fall at han ville ligge med meg. Så det er hyggelig.